Kom igjen, Pernille! Bra! Men ikke Pernille og Pernille. Og Henning. Veldig bra! Bra, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Kom igjen! Opp igjen! Den er bra! Ja! Det er bra! Det er den siden! Det går bra! Ja! Det er den siden! Dette er det verste, gutta! Bra! Bra! Fortsett nå! Dette er det verste! Kjør da! Kjør da! Ja, det er den siden! Det er bra! Bra! Nå kjører vi! Bra! Det er den siden! Bra! Det er den siden! Veldig bra! Kom igjen! Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Denne siden! Bra! Bra, Ben!